Ja, Mors, du fortsetter å score i Next Gen Series. I dag ble det tre mål. Og si litt først om hvordan du opplevde matchen. Ja, jeg opplevde det som vi fikk en dårlig start. Da. Vi hang ikke helt med starten, men etter 10 minutter utover så føler jeg vi tar over og styrer litt. Og blir bedre og bedre utover andre gangen. Nei, utover første gangen. Så blir andre gangen litt så som så, men så setter vi inn støtet og da rykker vi fra. Litt vanskelig å vite nivået på lagene vi møter, men dere ante jo at Fenerbahçe var hakket dårligere enn Ajax. Hvordan følte du guttene her var i forhold til forrige matchen? Nei, altså på sitt beste så var de jo like grei. Men det var det at vi var flinke til å gripe mulighetene når de ikke hadde gode perioder. Altså det er jo et tippeliga-nivå, men forskjellen på Adecco-tippeliga og her er jo at det svinger mye mer her. Og det er jo å ta mulighet når det svinger dårlig til dem. Ja, det var ganske rufsa til dem i forsvaret i andre gangen etter hvert, og det utnyttet de til fulle. Ja, jeg føler vi brukte første gangen til å gjøre dem sliten, og så svaket de dem, så da var det bare å gripe mulighetene i andre gangen. Du er jo A-lagsspiller. Hvordan er det å være med og spille turnering her? Nei, altså, det er jo greit å være med og bidra med rutiner og erfaringer som jeg har, men selvfølgelig, hvis jeg skal velge, så velger jeg heller å spille for A-laget og ikke være med her. Men når jeg først er med her, så er det bare å gi 100%, og jeg liker ikke å tape, så da spiller jeg som at jeg er for A-laget. Tre mål, og da må du være fornøyd, Dell. Da er jeg fornøyd.